En mann kommer gående på venstre side av en gang- og sykkelvei med fører rundt sin. Mot han kommer en tydelig stresset mor med barnevogn som går på høyre side. I det de nesten kolliderer, utbryter moren. Du, ser du ikke barnevogna? Den traff jo nesten. Nei, jeg ser ikke det, dessverre. En syklist kommer i stor fart. Ja, men du, gå på høyre side neste gang, ok? Ja, beklager. Førerhunden er opplært til å gå på venstre side av gangveien. Gå på venstre side du også, så unngår vi nærkontakt. Vis hensyn.